Hallo folkens, og velkommen til et nytt simulatorspill. I det simulatorspillet her så skal man rett og slett overleve som en uteligger eller som en hjemløs. Så la oss ta oss og se hvordan det går. Det første vi må gjøre er rett og slett å lage oss en verden. Dette er et open world spill. Så vi kan kalle den Hjartis uteligger. Kan vi ta oss og kalle verden? Så tar vi create. Vi må der til velge en karakter, siden jeg omtrent ikke har spilt det her spillet, så kan vi ikke velge så mange. Vi er nødt til å velge den her. Eneste forskjellen er jo utseende, og så at de her har litt flere abilities da. De har litt flere fordeler. Så vi må velge han stakkaren her. Common everyday hobo. Så, just like thousands of others of his kind, he doesn't dare to have a hope for a bright future. Every new day is a blessing. You just need to hang in there. So it has no significant advantages. Så vi tar bare og create game. Da er vi inne i spillet med en gang. Så målet her er jo rett og slett å overleve. Man bor jo ute her. Man har ingenting. Hvis man ser på inventoren her, så har vi 5 bandasjer. Vi har et kort. Og vi har 5 lockpicker. Så det er på en måte det vi starter med. Måten å overleve på i det spillet her er så mangt. Først og fremst er å gå rundt og lute her. Rett og slett lute boss. Finnes mat, søppel, tigge, stjele. Alle de tingene der. Så jeg går ut for at det skal gå veldig fint her. Vi må bare finne noen folk. Så vi tar oss og går opp her. Ganske spesielt spill det her egentlig. Men jeg fikk litt lyst til å prøve det. Det er faktisk et simulatorspill. Så det er litt sånn, det kan være litt vanskelig, og det kan være litt å sette seg inn i. For det er utrolig mye du kan gjøre. Crafting er også en ting man kan gjøre. Man kan bygge seg en sånn her, hva skal man kalle det? En base som man bor i. Det er ikke noe fin base, for det er en sånn skikkelig uteligger base. Her har vi noen. Hallo du! Leave me! Ok, han var ikke særlig snill. Han var ikke særlig snill, ville ikke hjelpe meg. Ja, så er det vanlige typiske i survival-spill. Man har mat og helse og alle de tingene der som man må passe på. Og det største problemet i det spillet her er jo money. Nå har vi 20 kroner, kan vi si vi har. Det er ikke så veldig mye. Vi fant 3 ekstra. Useless, nothing useful. Ingenting bra i søppelet. Vi må komme i gang her. Ok, så noen folk kan vi snakke med. Stranger, easy står det på han, så vi kan snakke med han, vi kan tigge, og vi kan stjele. Så stjeler jo bare 10% da, vi kan ikke selge noen ting. Så jeg tenker vi prøver å snakke med han. Han sier, get away from me, will you? I might catch something and end up in the hospital. You have any idea how slow the internet is in there? You can't even download a film there, let alone green ray quality. Ja, så han driter jo i om jeg er en fattig stakker. Ok, vi sier jeg skulle ønske jeg har ønsket å putte deg til sykehuset. Det blir sikkert bra. Ja, vi fikk faktisk litt opp på kommunikasjon. Det er jo sånn man leveler opp forskjellige abilities da. Vi prøver å stjele. Ja. Vi kan stjele. Stil. Nei, vi skulle stjelt snickersen hans. Vi rekker ikke det. Cancel. Ok. Det var faktisk et vellykket forsøk på å stjele. Men jeg angrer litt på at jeg ikke stjelte snickersen. Hva var det vi stjelte? Great help for those who cannot take an evening shower. Ja, ok. Så det er altså et vaskeservietter, et eller annet sånt. Ok, kult. Åja, det var sigarettbord. Ok, jeg synes vi har en god start der. Hei du. Vi gidder ikke å lese alt de skriver. Vi prøver å tigge. Nei, det var feil.
Vi prøver å stjele. Det var feil. Ok, vi kunne hverken tigge eller stjele. Hvordan kan man bli god på å tigge? Han vil ikke snakke med meg. Telefonkiosk, sikkert ikke. Kanskje det er penger, ja. Ja, det var faktisk to cash i den. Digg. En brukt sigarett. Den får vi sikkert veldig bruk for. Deason, hvem er det da? What? Complete smash, I don't understand the thing. Ok, han var en altkiss eller et eller annet. Vi holder oss unna han. Jeg tenker vi bare tar oss og sjekker litt. Hva i alle dager er det der? Åja, unfinished cookies. Ja, hvorfor ikke? Alt er bra. Så lenge vi kan leve på det, så er det fint. Ok, en kaffe som ikke er ferdig. Derfor, vi finner jo faktisk ting. Folk kaster jo alt mulig. Hei, du. Nei. No. Ok. Du da? Nei. Liv med. Så slemme folk, ja. Jeg tror det er nyttig å sjekke de her. Det er jo faktisk cash i de. Godt se. Rocky. Jeg tror kanskje ikke vi skal kødde med de folka der, altså. Jeg vil bare tigge med alle. Det er sånn at det er politiet der borte. Hei. Det er ikke alle vi kan snakke med, naturligvis. Alle som vil snakke med oss. Oi! Hvem er det her? Shit, look at you, all poor and shit. You don't have any worthwhile money. I'm gonna go find someone else. Ok, vi var så fattige at han ikke gadde å rane oss. Han skulle faktisk rane oss. Så han gadde ikke bruke tid på å ta oss. Det hadde vært veldig surt hvis jeg faktisk hadde fått tak i en del cash her nå. Og så hadde han der stjelt i. Ok, her kan vi bryte oss inn i søppelgreiene. Medium. Skal vi se om vi klarer det. Håper ikke noen ser meg nå. Nei, det ble han ødelagt. Oi, det var en som så meg. Hey, what's up? Man, you're not supposed to be here. This is a private property. What? This can't be a problem. Excuse me, you're not gonna fight me, are you? Selvfølgelig. Og takk. Åh, han tok mye mer liv. Kom igjen. Ikke kom her og kødd med meg, nei! Ok, vi ble banket opp. Hva skjer egentlig da? Er det game over? Det var politiet gikk rett forbi, jeg gadde ikke bry seg engang. Åh shit, nå er vi veldig skadet her. Jeg må snakke med politiet. At jeg ble... Unnskyld politiet, men jeg prøvde å bryte meg inn, og så ble jeg banket opp. Hallo? Politiet gidder ikke å hjelpe meg engang. Kan vi bruke bandage? Ja! Da fikk vi helt oss. Ok, vi bør kanskje ikke være så frekk. Hva er det her? Snapshot. Nei. Det er ikke mange som har lyst til å hjelpe her, altså. Empty. Man skal også kunne gå inn i bygninger. Man kan også snakke med folk gjennom døra. Vi kan snakke med de her. Ja, det koster 10 kroner. Det skjer ikke. Man må nemlig gå på do også. Det var kjedelig. Vi tar oss og beveger oss oppover her. Kan vi gå inn hit? Nei, da kan vi ikke gå inn. Her ser man jo da mappet. Jeg glemte å si en ting. Man har også oppdrag eller quest i spillet. Som kom helt i starten når vi startet. Så det ene oppdraget vi har, det er at vi skal snakke med en eller annen dude, så hvis dere vet hvorfor vi havner ut på gaten. Så man kan også følge en quest, en storyline i spillet. Eller man kan bare free roam med. Eller man kan gjøre begge det da. Så
Så vi kan ta oss og gå bortover her, se om vi finner noe interessant. Vi må sjekke de her. Råttent eple. Scrap food. Kan jeg bruke det? Ja, vi fikk pluss en på food over å spise det. Vin. Da har vi fått oss litt alkohol, da kan vi ha fest. Da kan vi rett og slett ha party, party, party. Vi tar og går bort og ser om vi finner denne questen. Hei du. Så kjedelige folk var. Det er sikkert for at her nede, nærmt denne her stasjonen, så er det sikkert folk så travelt. Så hvis vi kommer så lenger opp i byen, så kan det hende, kan det hende det blir bedre. Men jeg er litt nysgjerrig på det questet her borte. Vi har ikke funnet egentlig så veldig mye ressurser enda. Så vi må finne en måte å gjøre det på. Jeg hadde bare håpet om å kunne tigge til med litt penger. Så er det jo det at det er jo day and night cycle i spillet, så det blir jo mørkt etter stund. Er det den her vi skal snakke med? Nei, tydeligvis ikke. Locked in the experts. Det er gale, man må være ekspert for å bryte seg inn i en container. Og se, nå er vi... Der ser vi en sånn plass, og det er sikkert noen andre som bor der, men det er sånne camps vi kan lage da, og sove og bo i. Og så tror jeg man kan crafte de også. Hvordan kom vi oss ned her? Hvordan i alle dager kom vi oss ned her? Ok. Her var jo selvfølgelig ingenting. Open. Masse junk. Så her er en sånn typisk vi kan bygge. Er det han vi skal snakke med, kanskje? Ja, det må jo være det. Servus. Meisner. Hey there, dude. I'm not a dude, I'm a Meisner. Meisner is my name. Okay, fine, Meisner. Have you found anything useful around? Mostly, yeah. Some blanket planks. I need it for my shelter. Yeah, that's a nice hotel you have there. Are you getting ready for the winter? You bet people say it's going to be a brutal one. If you don't have a shelter, you're as good as dead. Okay. From the way I look, you probably get a really shift fits somewhere. Okay. Oh! Quest updated. Trust plus 3. Okay. Jeg husker ikke engang navnet mitt. Now we're gonna drink again. Sounds like a plan. Okay. Da tar vi ikke å snakke mer med han, da fikk vi faktisk, så det er sånn quest da fungerer. Jeg lurer på om det blir en plass her vi kan bygge noe, men vi har jo ikke noe å bygge med. Men vi har fått tak i litt ting. Det blir sikkert rana snart. Det var noe jeg skulle vise. Her kan vi jo da se de forskjellige... conditionene, alltid for health, energy, food, moral, alkohol, poisoning, illness, number 2, hvis vi må på DAS, vi må bare 2% DAS, og forskjellige ting. Her må vi ha forskjellige skills man kan level opp, trading, stealing, crafting, lockpicking, tigging, alt mulig. Quester har vi her. Her kan vi lese om de forskjellige tingene man får. Det her, elections, det er noen sånn gjeng-greie i spillet, så som man kan gjøre. Det tror jeg er litt sånn senere game. Så det er faktisk utrolig mye man kan gjøre i spillet her. Det er faktisk et skikkelig open world survival spill. Bare som uteligger hjemløs. Så det vil jo selvfølgelig ta mye tid å komme i gang. Ok, jeg tror vi bare får tak i litt mer resources og sånt her. Jeg skulle gjerne ønske meg at vi kunne tigge litt mer. Kanskje vi kan gå inn her og stjele. Da fikk vi det. Det var faktisk ikke stealing. Jeg ser mørkt her da. Her var det faktisk en del loot. Ups. Her var det jo faktisk veldig mye loot.
Veldig mye bra lyd. Kan vi bruke den dassen her? Nei vel. Duct tape. Håper ikke det er de som eier det. Hobo shelter. Ok. Oi, han var skummen. Han har våpen. Jeg tror ikke vi skal gå inn til han. Stjel alt de har. Her hadde de jo masse stash. Ingen som bryr seg. Det er ingen som bryr seg. Der er sikkert sånn der gjengleder eller et eller annet. Hallo? Hello. Ok, vi får nett se på hva vi har. Jeg fant ikke vi en pizza her. Beer. La oss ta oss en øl. Håper ikke vi blir full på en øl. Men det ser ut som det området her er okkupert da. Det ser ut som at det aldri er noen som bor her. Men det var veldig greit at jeg kunne ta bare lute tingene der. Det skal sikkert være litt sånn enkelt her i starten, kanskje. Vi går videre. Jeg vil opp i byen og bli rik. Jeg vil opp i byen og bli rik. Så snakker man her. Hei. Hjelp av dem, ok. Har vi fått et nytt quest oppi der da? Fikk jeg egentlig ikke med meg hva vi skulle gjøre der, men det er greit nok. Det er jo kanskje sånn at hvis man følger de questene lenge, så kan vi kanskje begynne å tjene noen penger på det. Jeg tror vi ligger ganske dårlig an. 29. Vi har bare 29% health. Vi er nødt til å spise noe, altså. Har vi scrap food? Nam. Deilig, deilig, deilig. Nei, Er det ingen som vil snakke med meg? Eller hjelpe meg? Jeg er jo en fattig mann! Ok, du ser forferdelig ut. Du burde gå til sykehuset. Nei. Åja. Man kan faktisk gå til legen. Man kan faktisk gå til legen. Men det tror ikke jeg har råd til. Jeg tror ikke jeg har råd til å gå til legen. Så kjedelige folk her er altså. Jeg tror vi må høyere opp i distriktet. Kanskje det er litt mer rike folk oppi der. Hvis vi går mot midten her. Åh, yes. Vi snakker litt med henne. Har vi hørt about det? Well, nei. Så tar vi tigg. Nei. Stil. Nei vel. Ups. Misslykka. Misslykka. Det skal da ikke være så vanskelig bare få noen til å gi meg noen penger. Det er derfor jeg tenker hvis vi... vi kan gå opp her. Her er sikkert folk rike oppe. Rich people. Nei vel. Jeg bare prøver å snakke med alle, bare så jeg finner noen som faktisk gidder å snakke med. Oi, ja. Stranger, average, ok. Vi snakker litt med han. Han vil egentlig ikke snakke... ...med meg. Åh, nei. Det er tabben. Hvis vi snakker for mye med deg, så blir det kjempesur og føler seg trua. Altså, da får du ikke stjelt noe i det hele tatt. Vi tar den. Nei, jeg føler kanskje ikke jeg var så veldig god som uteligger her, altså. Jeg gjør en dårlig jobb. Hvorfor på tiggingen? Vi går bort hit. Jeg er litt bekymret for helsen min. Kan jeg bandasjere meg en gang til? Vi drikker den. Sjekk om det er penger her. Ja, 5 cash faktisk. Det er jo sånn, hvis du faktisk begynner å få litt penger, så kan du begynne å kjøpe ting ute. Men det er ganske dyrt, altså sånn her... Jeg tror en pizza koster sånn 50 sånne mynter.
Sånn, det er ganske dyrt, hva for noe. Hei! Ta oss en liten prat med deg. Den var ikke suksess, faktisk. Nice. Oi, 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 oi. Skal vi prøve en gang til, eller skal vi prøve å stile? Yes, det går! Vi stiler baguetten. Kom igjen! Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Rekk vi stiler en til? Nei, jeg tør ikke. Tusen takk. Tusen takk for baguetten. Åh, nå skal jeg kose meg. Åh, den går 20 pluss. Deilig. Ok, det var faktisk et litt bedre... bedre kupp, eller hva vi har tidligere. Så hvis vi bare kan gjøre det mer, så kan vi bli mett her, altså. Hvordan ligger vi an på mat nå? Ok, den er på 92%. Helten er på vei opp. Energien er også på vei opp. Moralen er sånn halvveis der. Ok, så de som er easy, da har vi en relativt grei sjanse på å stjele. Han er average. Det var ikke suksess. 20% på stil, vi prøver. Tigg. Jeg tror kanskje det er en dårlig idé å prøve å stjele for det, og når det er feile, så tigger. Kanskje vi må gjøre det omvendt. Hei. Hei du! Easy. Oi, han er easy. Men han er i godt humør, sier han. Stjel. Get away from me, egg. Oi, han ga meg 28. Lull, han var snill. Tenk å være så godt humør da, at det kom en uteligger på gata bort til deg. Og så prøver han å stjele tingene dine. Klarer ikke det. Og så tigger han, og så gir han penger. Da er du snill, altså. Han var snill. Shit, vi begynner å få litt cash nå da. 66 har vi. Kanskje han kjøper oss et hus? Nei, han, det er sånn businessfolk, de er vanskelige. Nei. Han også er vanskelige. Men hvis man først klarer de, så tror jeg man kan få ganske mye cash. Sånn, så her kan man kjøpe mat. Skal vi se hva det koster. Salesman talk. Så her kan man kjøpe forskjellige ting. Man kan kjøpe banan, burger. Så for en burger så koster det 60, så vi skal ikke kjøpe en burger. Brød koster 30, banan koster 3. Snickers koster 20. Vi kjøper en banan. Det kan være greit å ha en banan, de var ganske billige også. Men jeg vil bare ha alt gratis. Jeg vil ha alt gratis her. Kan du gi meg penger? Nei vel. Sheep hooker? Nei, det tror jeg vi holder oss unna. Jeg tror vi holder oss unna det. Ok, vi går videre. Ingenting der. What the fuck? Ok. Det er faktisk litt kult det spillet her. Også verdt å nevne at det er early access. Så hvis noen har lyst til å teste spillet, så får man det... relativt billig på Steam. Jeg tror det er rundt 150-180 kroner. Så spillet er under utvikling da. Det er veldig early access å spille. Stil. Da kan vi bygge oss. Det er sånne uteliggere. Eller shelter, eller hva det heter. Det synes som moralen går ned når vi stjeler, men stilen går opp. Så jeg tenker bare vi kjører på, og så stjeler vi alle plankene her. Så lenge ikke vi blir tatt. Kom igjen. Der ja. Sånn, da har vi stjelt masse materiale her. Kanskje det er mer å stjele inni her? Hvem er det? Hei, det er disse som bruker platt i. Åh, shit, han skal ta meg! Han gjorde ikke noe. Shit, vi bør ikke gå gjennom sånne smug som det der. New stand. Tobacco? Åja, du kan kjøpe tobakk. Det gidder ikke vi bruker penger på. Det har ikke vi råd til.
scrap food igjen. Jeg får bare prøve å spare på det jeg kan. Det er sikkert lenge til vi kan. Og her er masse butikker. Snacktall. Ok, han er litt samme som han og andre. Kaffe og forskjellige ting. Vi kjøper ikke det. Vi er så mett på den baguetten vi stjelte. Ok, hvor er vi nå? Vi er der. Jeg tror vi må litt i utkanten av byen for å finne en sånn plass der vi kan faktisk bygge. Jeg er veldig usikker på hvordan man egentlig gjør det. Oh. Perk. Dump rider. Hva i alle dager kan vi gjøre med det? Her burde det godt an å ha gjort noe. Men det ser ikke sånn ut. Mer junk, det er det. Skal se, den er medium. Vi kan prøve å komme oss inn. Yes! Ja, så var det ingenting inn igjen. Så ubrukelig å bryte seg inn i container, altså. Det var faktisk veldig, veldig, veldig ubrukelig. Da fikk vi litt penger der. Er det noen av dere som har lyst til å hjelpe? Ha hjelp en stakker bart der. Lol, her kan du kjøpe piller. What the fuck? Nitrin, antibiotika, antidepressions. Ok, det er faktisk medisin. Jeg trodde det var dop, jeg. Men det er faktisk medisiner du kan kjøpe. Ok, så vi kan faktisk bli syk på flere forskjellige måter. Både fysisk og psykisk i spillet. Imponerende. Kult. Målet må jo være å bli superrik. Og bare flytte inn i et eller annet greie. Ja, slutt å rane meg. Dere vet at jeg ikke har noe bra. Så dere kan bare gi opp. Jeg tipper at de der er veldig, veldig irriterende når man har begynt å få tak i litt ting og faktisk har litt cash og sånt på seg. Og så kommer de der bare og tar deg. Jeg tror du kan forsvare deg da. Men de er jo sikkert ti ganger bedre eller hva jeg er til å slåss. Men det var å finne. Her er havna. Ok, så her er havna. Vi får se om vi finner noe gøy her. Hva var det? Jeg vet ikke hva det betyr. En kost. Men nå begynner det å nærme seg. Jeg skal se, det er 17 grader. Vi har faktisk 70 i cash. Det er jo en del. Og vi har nok til å overleve noe litt hvis vi vil. For vi kan faktisk, hvis det blir helt krise, så kan vi gå og kjøpe oss en baguette. Eller i tillegg til havre. Hva skjer nå? Vi må snart på dass. Det suger litt at vi må betale for å gå på dass. Sjekke de her. 8. Faen, legger folk fra seg så mye penger overalt. Det er jo helt krise. Newsstand. Her kan vi kjøpe det. Litt andre ting. Lommelykt. Laser pointer kan vi kjøpe. Tygges. Blader. Slim magazine. Playguy. Ok. Kult. Har vi mat? Ingenting der. Ok, da går vi videre. Det eneste jeg lurer litt på er om inventorien påvirker på en måte når vi bevegelsen vår. Eller hvor tungt det er å gå. Det er jeg faktisk litt usikker på. Siden vi har masse planker nå. Men nå har ikke vi klart å finne en plass så vi kan bygge noe. Nå vet jeg ikke om det er kun planker man trenger. Man trenger sikkert masse annet for å klare å bygge seg et shelter. Jeg tipper at det er en god stund til vi kan bygge noe shelter. Oh. Han blir så anpusten nå. Jeg er sikkert begynner å bli syk. Stranger. Vi prøver. Easy. Bag. Nei.
Stil? Nei vel, ingenting gikk. Godt at ikke politiet så meg. Man kan bare vei komme i fengsel. Man kan komme i fengsel. Hvis man blir tatt, eller hvis noen anmelder det og ringer, eller stikker og henter politiet, så kommer man i fengsel. Det er ikke så gøy. Man får igjen noen av tingene, men man taper en del på det. Ingenting der. Ok, men uansett, da har jeg fått vist litt fra det spillet her, litt sånn hva det går, går ut på. Det var egentlig formålet med den videoen her. Så tusen takk for at du så på. Hvis du synes det var gøy, gjerne trykk tommel opp, gjerne abonner hvis det er ny, så ses vi i en annen video. Ha det bra.